Det var tre ting som jeg sier at Hauge gjorde. Han resignerte presteskapet og ba dem å omvende seg. Fordi de var frafallende. Vi hadde et presteskap som var frafallende. Og som tjente makta. Akkurat som i dag så har vi også et presteskap som hopper. Når Stoltenberg sier hopp, så hopper alle prestene og skjelver i buksene. Ikke sant? Akkurat det samme som under Hauge-tida, hvor kongen i København sa hopp til prestene, så hoppet de. Så det var en viktig faktor, kan du si, at de var redd Hauge fordi han var en farlig mann. Og det andre var selvfølgelig han snakket om omvendelse og synd. Og folk ble frelst i hopetall. Amen. Folk ble løst fra rus. Jeg mener, da var drukkenskap og rus, det var et stort samfunnsproblem. Og da, nummer tre, det var jo det at han skapte da bedrifter. Han skapte da arbeidsplasser til folk. Og det er det vi også er opptatt av, kan du si. Amen. At vi får denne gründerånden. Så kristenfolket reiser seg opp og tar over dette samfunnet. Privatboliger, det er sånn vi vil ha. Ja. Så her ser du da kanalene, som er da kunstig. Så de anla to øyer her. Den ene heter Norge, og den andre heter Sverige. Kan du si. For det var jo kommet så langt fram at man var i union da med Sverige. Men når du ser dette parkanlegget her, så er jo det fantastisk. Hauge, han hadde jo en profetisk innsikt også. Når han traff da lengsmann Bakke oppe i Uvdal, så jo han at denne mannen her, han har et større potensiale enn å være en lengsmann oppe i Uvdal. Og da sa han, hei, du må flytte til Drammen, og så må du begynne med trelast. Og da stolte jo folk på denne profetiske tjenesten også til Hauge. For det at Guds ord sier at tro på Gud, så skal du holde stand. Og tro på hans profeter, så skal du ha framgang. Så vi ser det hele tiden et resultat av det at folk trodde på den tjenesten som Hauge hadde. Det er klart han var døpt i den hellige ånd og ild, som skjedde da han er på jordet, når han sang Jesu din skjønne forening og smake. Amen. Så ble han døpt i den hellige ånd. Amen. Og så begynte da disse nådegavene å virke i hans liv. Ikke minst den profetiske, som bare så hva Gud hadde lagt ned i mennesker. Denne evnen da til å formidle det, og gjøre da disipler. Ikke bare at folk ble frelst, men de gjorde også disipler i det praktiske liv. Og det er jo grunnen til at denne vekkelsen fikk sånn innflytelse i Norge. For å si det sånn, det største feilen frikirkene har gjort, og den frie kristenhet, det er det de har sagt. Ikke vær involvert i politikk. Ikke ta noe utdannelse, for Jesus kommer snart igjen. Du vet, læra om bortrykkelsen, eller Jesu gjenkomst, den har på en måte passivisert hele kristenheten etter andre verdenskrig. Så vi har da overlatt, kan du si, samfunnet til den sekulære verden, i stedet for da å ta et samfunnsansvar og være da skikkelig lutheranere.
Ja, men på det området. For det at Luther sa det at om Jesus kommer i morgen, så vil jeg fortsatt plante mine trær og vanne mine trær. Amen. Og det er det som begeistrer meg, liksom, når du ser at Haugevekkelsen, det førte da til masseindustri, og det førte fram til 1814. Det du legger merke til her, her går da fossen nedover, her er det vannføring. Og det var derfor da de fant dette stedet her, flyttet fra Drammen og opp hit. Fordi at her hadde de vannkraft. Og det var jo noe av det, kan du si, Hauge så, vet du, han så muligheter med sitt profetiske øye. Og det er klart at han kom der strikkende, ikke sant? Han strikka. Når han gikk, fordi at det som var det verste i Haugevekkelsen, det var jo latskap. Altså fordi at Bibelen sier at den som ikke arbeider, skal heller ikke spise. Det var ikke snakk om å nave et år da. Ikke sant? Så han var en flittig mann. Ikke sant? Så han gikk og strikka. Og så kom han forbi en gård da. Så sto en Gullik der, og så sa Hauge at du, hvis du putter litt mer da kløver i enga di, så vil kuene dine melke mer. Og Gullik, vet du, han klødde seg sånn i huet, ikke sant? Og så gjorde han dette, han Gullik, han putta mer kløver i enga. Og at Dagros melka mer, ikke sant? Han så det. Fordi at på Hauges tid, det var jo forbudt å tale for en leg predikant. En bondesønn, ikke sant? Han hadde ikke gått på universitetet i København, som alle prestene måtte. Så grunnen til at folk da hørte på Hauge, det var fruktene av hans tjeneste. Nå må de kristne våkne opp, for dere er en maktfaktor, så nå må dere slutte å tie. Ja, men, så det er derfor vi trenger da en gjeng med folk som står fram og, kan du si, taler Roma midt imot. Hauge, han hadde en elitekultur nede i København som styrte dette landet. Mens vi har en elite i Oslo av byråkrater og politikere som ikke skjønner at Norge er mer enn Oslo. Og det er klart, disse politikerne, de tror at Briskeby-trykken går opp til Hallingdal. Og da ser du jo på noen av disse veiene som vi kjører på nå, at det er jo en stor skam. Og jeg skjønner ikke at vestlendingene ikke har gjort opprør og revolusjon. Vi skulle for lenge siden hatt en firefelt vei fra Bergen til Oslo. Du min konge og min Gud, at deg lyst, deg heller smerte, deg formår at slette ut. Denne innskrift på meg sett, Jesus ut av Nazaret. Oi, oi, med som er folk. Tu verden. Ja, sånn er det. Nå er jeg fartet rundt over hele landet. Så kommer det mennesker, både her og der. Mange kan følge med mange mil for å høre oppbyggelsen som vi skal ha. Og sånn er det vært også her på Eiker. Ja, jeg kom fra Drammen. Og da jeg vandret oppover, så kom det flere og flere med. Og her har jeg jo mange gode venner her i disse egne. Venner som jeg stikker innom og har gode samtaler med. Og ikke minst Kristoffer Hohn. Han besøker jeg ofte. Så ofte jeg kan. Og det er alltid godt å komme til disse egne, til gode venner. Se disse vakre åsene. Se denne flotte bygda.
Se disse velstelte gårdene. Ja, det tyder på at det er mennesker som vil ta vare på skaperverket. Som vil gjøre det som Gud ønsker. At vi skal ta vare på alt det skapte. Og vi skal gi det videre til våre etterkommere i en bedre stand. Gud vil at vi skal gjøre det. Og derfor sier jeg til dere i dag, vi skal bruke og have verdens gods som gode husholdere at regjere over. Men mine venner, hvorfor lever du? For din egen del? For å kare til deg selv? For å legge penger på kistebunnen? Det ser jeg mange gjør. Nei, du lever ikke for deg selv. Du lever for din Gud og din neste. Du lever i et tjenerforhold til din Gud og din neste. Derfor, mine venner, i disse ene, vis derfor tjenersinn. Og la alt være til Guds ære. Men jeg må også minne dere om, når jeg er på disse ene, at vi skal huske på å ikke glemme å gjøre godt med det lide vi haver. Ja, noen har lide, det vet vi. Men noen har mer. Men husk, den fattige enken, hva gjorde hun? Hun gav 2 små mynter i tempelkisten. Hva sa mesteren om henne? Hun gav mest. Hva med dine midler? Gror det mugg på dem på kistebunnen? Vær ikke egennyttig og egenkjærlig. Men gode venner, la oss huske på at disse jordiske ting ikke må gå utover vår sjel. Det er en fare. Det er en fare for meg, som er skipsreder i Bergen og har 4 skuter som seiler nordover med korn og sørover igjen med fisk. Jeg har så fort for å bli opptatt av disse jordiske ting. Legg livet ditt under Guds kommando, og ikke under djevelens kommando. For han vil snige seg inn i din sjel og ta førerskapet. Søk Kristo. Han vil fylle din sjel med liv, glede og sannhet og et rettskaffent liv. Og husk, mine venner, i disse ene, dere skal være lysende i alt det dere gjør. Det er på den måten Guds rike sprer seg. Der den hellige ånd er virksom. Ja, der brytes nytt land. Bygda her vil bli ny. Byen, landet, der åndskreftene kommer, der fornyes det nye livet. Det skal vi alle være med på. Det er det Gud ønsker. At vi skal være med på som medkristne. Men kjære venner, husk også å verne om vennesamfunnet. Der skal alle finne omsorg. Der skal de finne fellesskap. Ja, der skal vi bygge hverandre opp og hjelpe hverandre med praktiske gjøremål og med åndelige spørsmål. Ta hånd om de svake. Og legg ikke større byrder på din medbroder enn du ser at han tåler å bære. Ja, vær viselig i din omgang med din neste. Og til slutt, mine venner, i disse ene,
i disse vakre øyne. Husk at vi står sammen med mange, mange andre medtroende i et større fellesskap der himmelens Herre skal styre og lede oss inn i de oppgavene han vil. De oppgavene som ligger foran for deg og meg. Men min framtid er uviss. Om jeg kommer tilbake til dette sted, vet ikke jeg, bare Gud. Derfor, mine kjære, hold fast ved fellesskapet. Vis tjenersinn og vær lysende. Guds fred over alle. Amen. Og han gikk 16 000 kilometer på sine bein og strikka. Det står også at han kunne strikke mens han småsprang. For som han skriver i en av sine betraktninger eller dagbøker, jeg måtte gjøre noe fornuftig mens jeg vandra. Og så ga disse vantene og sokkene til fattige. Men på sine vandringer så var det først og fremst forkynnelsen. Så var det det å gå ut og forkynne Guds ord til menneskene, som var hans store oppgave. Og de var som et gnist altså, som slo han. Og særlig blant ungdom og mange kvinner. Og han skjønte veldig fort at han snakket et språk som ikke presten kunne snakke. Presten var ofte rasjonalist og snakket til intellektet. Hauge snakket til hjertet. Traff menneskene og skapte et nytt liv. Og disse herre menneskene som ble vakt, de ble ikke gående der alene og sture etterpå. Han organiserte vennesamfunn. Han skjønte at vi, disse vennene, må slå seg sammen. De må bli mange. Og så ble det vennesamfunn over hele landet. Og så gikk jeg inn for å finne ut litt mer hvordan fungerte disse vennesamfunnene til Hauge. Det var sikkert vennesamfunn, haugianske vennesamfunn, for det stedet du kommer fra. Der står at det var som et søskenfellesskap hos de. Og de hjelpte hverandre åndelig og praktisk, står det. Og han Bang, som jeg henter dette fra, han sier at de mere de mer erfarne tok seg av de mindre erfarne. Og det er jo en god livsregel. De oppbygde hverandre ved å snakke sammen og lese og be for hverandre. Og så levde de som de lærte. Det er vel en god livsregel. Deres ferd var stille. Deres vandel var forsiktig. Deres blikk var noe innadvendt, men de sparte seg ikke. Og de viste gavmildhet og offervillighet. Dette er litt interessant. For dette var elementer i vennesamfunnet den gang som var med og bygde landet åndelig. Dette var grunnlaget for det lekfolket som da skulle være med å prege Norge. Så han bygde vennesamfunn. Men på sine vandringer så han også en stor fattigdom. Særlig blant småbøndene, som bestod av 90% av folketallet. Og så tenkte Hauge, vel, vel, jeg skal forkynne. De skal få Guds ord. Men
jeg må også hjelpe de, slik at jeg kan få et bedre liv og komme ut av denne fattigdommen. Og så var det at det begynte å skje noe. For når Hauge kom til steder der han så at det var muligheten til å få til en virksomhet, så fikk han vennene med på å starte opp. Og han tok initiativet til det mange ganger selv. Han kunne faktisk ta initiativ til å sette i gang en kobbergruve opp mot Røros. Han kunne kjøpe et teglverk ned i Kristiansand og si til en bonde i Åmli, du Ole, nå må du selge farsgården din, og så må du flytte til Kristiansand, og så må du drive det teglverket. Og han gjorde det. Han kunne kjøpe et fiskevær langt opp i nord. Det gjorde han også. Og fikk en til å flytte dit for å fiske. Han kunne kjøpe en adelsgård, Svanøy gods, og si til en hallingdøl, du, nå selger du gården din, og så flytter du over til Svanøy og driver den. Han gjorde det. Han var med på en måte og bygde Norge, sånn sett. Men han hadde en annen strategi i tillegg. Det var jo vennene hans man plasserte over hele landet. Derfor så fikk han åndelige bastioner over det ganske land, i tillegg. Og disse åndelige hjemmene, for å kalle det, de ble veldig viktige celler de, for menneskene som bodde der og omkring. Derfor så var Eik og papirmølle nettopp en sånn bastion med 50 mennesker som hadde et åndelig fellesskap. Sånn var det. Så han slo to fluer i en smekk. Han forkynte, og han etablerte. Og noen spurte meg rett før vi gikk inn, og mange virksomheter etablerte han av vennene. Jeg kan ikke klare å finne mer helt klart definerte opplysninger om at det ligger på godt og vel 30. Men det er klart, her kan det være flere som kom i etterkant, også etter at Hauge ble borte. Særlig på Nordvestlandet, ifølge Ola Grytten. Så det som jeg oppgir i min bok, det er de som jeg vet helt sikkert ble igangsatt av Hauge og hans venner. Men det er ikke så lite det. Og derfor er det en i dag som sier, når han hører om dette, og lærer å lese seg opp om Hauge, så sier han, Hans Nielsen Hauge var Norges første og største konsernleder den gangen. Lekpredikanten tok hånd om også fattigdom og utvikling av landet vårt. Han kombinerte dette med ånd og hånd. Han var ikke bare predikanten, men han var også samfunnsbyggeren. Dag Kullerud, som skrev bok i 1996, da det var jubileum for hans åndsopplevelse. Han sier om Hauge at han var en igangsetter. Han var en gründer. Han var en askeladd som så hvordan de mest unyttige ting kunne komme til nytte. Hvis du vil være med på årets tur i Hans Nielsen Hauges fotspor, fredag 8. august klokken 10, ta kontakt med Visjon Norge på telefon 32 21 13 00.